Ja. Ja, det går bra. Har du anmeldt det her? Mm. Det faren din? Du vet jeg er nødt til å rapportere det. Sånn sitter du. Mm. Vær så snill, ikke gjør det. Kanskje du burde komme deg vekk litt. Ja. Vekk fra menigheten. Fra faren din. Sånn som betyr det. Vet du hva jeg bruker å gjøre? Jeg drar langt inn i skogen. Der jeg har teltet mitt. Så tenner jeg bål. Så sitter jeg der. Det er innenfor endelig plass til mine egne tanker. Det hjelper mot alt. Bør du prøve det? Men du, jeg trenger et navn til rapporten.